Kjære landsmøte, gode kamerater. La meg ta dere med tilbake til et av de verste øyeblikkene i menneskehetens historie. Det er tett i menneskemengden. Hundrevis av fanger går med en uggen følelse i det de loves desinfeksjon og avlusing. Bak seg har de måneder med straffarbeid, alltid med frykten for når neste voldelig utbrudd fra misfornøyde vakter kommer. Løften om en dusj gir en vond klump i magen på mange. Døren slås igjen, det blir mørkt, det blir stille i kammeret. Siden den første gassingen i blokk 11 i Auschwitz i 1941 blir mer enn 6000 mennesker brutalt gasset ihjel i konsentrasjonsleirer under krigen, hver eneste dag. Sosialdemokrater over hele verden har alltid stått i front i kampen mot de høyreekstreme tankene som ledet til den største menneskelige tragedien under krigen, Holocaust. Men kamerater, la det ikke være noen tvil. Den høyreekstreme ilden sluknet aldri i 1945. Fremdeles finnes det mennesker som ønsker et samfunn uten mangfold og demokrati. De siste månedene har nazister tatt til gatene i Tønsberg, Horten og Sandefjord i hjemfylket mitt Vestfold. Under et veiende naziflagg har de spredt hat og rasisme. Nynazistene som lever i Norge i 2019 sprer konspirasjonsteorier om at jøder, homofile og sosialister knuser Norge innenfra, og at de fornekter holocaust. Kjære venner, la dere ikke lure. Fornekter av holocaust kommer aldri til å erkjenne det morbide drapsmaskineriet som tok liv av 6 millioner jøder under krigen. Fordi å fornekte at holocaust ikke tok sted er ikke en teori. Det er et bevisst, rasistisk motivert angrep på jøder og offrene for nazismen. Og venner, som for så mange andre etterkommere, gjør dette vondt for meg. Tippoldefaren min ble sendt til fangeleiren Stalag 3A utenfor Berlin. Louis Wahl kom hjem, men erfaringen derfra fortalte han aldri om. At den grusomme rasismen skal tillates ute i gatene våre, er å tråkke på alle offrene for nazismens ondskap. Å slippe til holocaust-fornekter i offentligheten er ikke meningsbrytning, det er legitimering av folkemord. Vi i AUF tar kampen på dette landsmøtet for et fritt og inkluderende debattklima. For noens frihet til å ytre seg slutter der din frihet fra rasisme begynner. Derfor vil vi gjøre det kriminelt å fornekte holocaust, slik at det straffes den rasismen det er. Tyskland, Frankrike, Østerrike, Slovakia, Polen, Russland, store deler av Europa har allerede satt en tydelig strek for hva som er greit å si. For holocaust er et uomtvistelig faktum. Dokumenter kan forsvinne, historiebøker kan skrives om, tall gjør blind. Men minnen om de som ble kuet inn i blokk 11 er for alltid brent inn i samvittigheten til hele menneskeheten. For jeg roper med siste pust av min stemme, du har ikke lov til å gå der og glemme. Takk for meg. Takk.